God dag, herr Munch. Var det bildene de var ute etter? De tar vel bare alt de har lyst på. Har han fått seg noe arbeid her nå? Funnet seg et yrke? Ja, han skal bli kunstner. Maler. Krever mye for å bli det. Og kunne leve av det, ikke minst. I'm afraid we got some bad news. We need to close the exhibition. Too simple. There's nothing there. Hvorfor giftet de dem aldri? Jeg maler. Ingen er vel født bare for å male. Edvard, forsøk å finne ro. Sinnssyk. Jeg er jo ikke undersøkt. You don't know anything about me! Glem at jeg spurte. Du hater alle mennesker. Alle utom deg selv.